Spelunky. Ok, da er det på tide å spille et av de spillene jeg liker best. Oi. Ok. Wow. Yep. The walls are shifting. Og eventyret er i gang. Alle levelene i Spelunky er tilfellig generert. Så hvis jeg dør og spiller det levelet her om igjen, så... Så er det helt annerledes. Så det er umulig å forutse noen ting. Kan plukke opp ting, kaste tinga. Den her skyter piler. Den skyter bare en pil, og så er den ferdig. De her kan dyttes. Skeletter kan komme til livet. Det gjør ikke den. Hvis ikke, så kan jeg bøye sånn. Så kan jeg ta med hodet hans og drepe folk med det. Samle skatter, kjøp ting fra skattene, og that's it. Flaggmus. Dø. Sånn som jeg ser her at over meg, så er det en edderkopp. Hvis jeg nå løper, så kommer den til å hoppe ned på meg. Men jeg er så superfast. Oi. Krukker som det her kan inneholde farlige ting, og det kan inneholde bra ting. Den inneholdt gull, så det var bra. Så for eksempel på den her da. Så hvis jeg klatrer opp her nå, så kommer den til å skyte meg. Og den pila kommer så fort, så jeg kommer ikke til å klare å unngå den. Så hvis jeg har lyst på det som er oppi her, som ser jeg er gull og litt sånn forskjellig, så det kan være verdt å komme opp dit, kan jeg ta den steinen her. Så kan jeg hive den opp, så den er en liten avledningsmanøver. Ok, det du så her nå, det skal ikke skje. Når den der kommer, så har du brukt for lang tid, og da kommer spøkelse for å drepe deg. Så handler det egentlig bare om å komme seg så kjapt som mulig til utgangen som er her. Haha! Så, dette er en dame, en jomfru i nød, kan du kalle dem. Hvis du tar med deg de til utgangen, oi da! Ok, rolig nå. Du kan også drepe fiende ved å hoppe opp på dem forresten. Hvis du tar med deg dama til utgangen, så får du ekstra liv. Se der, ja. Dropper dem som fluer. Oi, ok. Ai! Hohoi! Det var faktisk ikke dårlig. Det var ganske bra, det. Faen. Oi, se der, ja. Der døde jeg. Greit, bitten. Yang was right. The layout of the caves is changing all the time. Så her ser du, nå er vi tilbake på mine 1-1, og ja, yeah, det er et annet level. Snake. Hey, Snake! Wow! Ok, jeg må nesten bare vise det her da. Jeg må nesten det. Ok, så greia er at du får penger, ikke sant? Og for de penger så kan du kjøpe ting. Veldig mange kule ting, for så vidt. Neppel... Bombebag, da får du mange bomber. Du kan forresten legge bomber, hvis jeg ikke har sagt det. Sånn. Etter et par sekunder så bare sånn, wha-ha-bam. Men greia er at han shopkeeperen her, eller Pancho, som han heter, han kan du terge litt. Så hvis jeg for eksempel hiver en stein inn her nå, så klikker han i vinkel, og kommer da til å ville drepe meg for resten av spillet sitt gang. Helt til jeg får game over. Og det er ganske brutalt. Og brutalt, det liker vi. Her på Kanskje Gjennomfører, så det prøver vi. Nei, ok. Jeg har tid. Der ja, der klikker han. Så nå kommer han til å være etter meg, for resten av spillet. Hiv den her så pila går ut. Nice. Der står den, ja. Ok, der var du jævlig heldig med. Nei. Ok, ja, der ser du hva som skjer. I should never have angered that shopkeeper. Så da vet dere hva som skjer hvis man gjør det. Hint! Ikke gjør det. Så ikke sant, spillet handler jo da i stor grad om å finne balansen mellom det å ta sjanser på å finne ting, og på en måte estimere om det er verdt å stikke ned i et hull, for eksempel som det her. Vi tar sjansen på det. Ja, det er grei. Nå kommer jeg rett til utgangen nå. Where she goes, and nobody knows. Du kan så si. Ikke gå ut ifra at alle krukker inneholder bra ting, for eksempel. Sekundet du starter å ta sånne ting for gitt, da... Oi, der ja. Jo, i det jeg skal si tipset, så dør jeg nesten på grunn av det. Hvis jeg tar den her nå, så kommer det til å komme en stein som kommer til å rulle. Ok. Hjelp! Ok. Det som også er greia da, det er at hvis tilfeldigvis han shopkeeper-duden her... Nei, jeg har ikke tid til det nå. Hvis tilfeldigvis den steinen kommer bort til shopkeeperen, så får jeg skylda for det.
kødder du. Drepte jeg dama nå? Nei. Visst faen drepte jeg dama. Nei. Urettferdig. Ja, hvis du ikke har skjønt det, så blir jo også nivåene gradvis... Men faen da! Det er også greia da. Det sekundet du begynner å på en måte bli uforsiktig, det er da du dør. Hver eneste gang. Det tar aldri feil. Og etter en stund så begynner du automatisk også å bli litt sånn uforsiktig, fordi du får teken på det. Men når du begynner å få teken på det, så blir du også litt sånn småkokki. Og det, au! Dæven, det var power death. Ok, oshup! Spider dead. Au! Der ja, der har vi den første skjelettet som våkner. Ikke dårlig. Å, unnskyld meg, prinsesse. Nei, jeg tør ikke ta den. Eller jo, forresten, hvis jeg gjør sånn, og så legger jeg en kjapt oppå her. Kali, accept your sacrifice. She seems pleased with you. Hva i all verden er det her? En ape? Bæsjer den apen der gull? Jeg har aldri sett den der før. Hallo, det er jo nydelig. Han bare bæsjer ut diamanter. Plopp. Du skal bli med overalt, min venn. Kan jeg bare bære den ut og så bæsjer den? Ja, så faen. Ok.